Tu vas aller. Halla folkens, hjertelig velkommen tilbake til en ny video på denne kanalen. Altså, for 3 uker siden så la jeg ut en video der jeg sier, får vi 2500 likes, eller det var jo ikke jeg som sa det, men Janne sa det, så skulle vi overnatte til Flamingoen. Men i dag så har det seg slik at jeg nå nettopp har gått på fri for 15 minutter siden, og vi skal bare kjøre på og overnatte i Flamingoen i dag. Klokken er litt sånn sent, den er sånn 10. Men før dere får lov til å fortsette å se denne videoen, så vil jeg bare si det at smell gjerne like på denne videoen hvis du ønsker flere flamingo-videoer. Vi har nå i hvert fall 2 ordentlig gode forslag til som vi skal gjøre med denne flamingoen, men jeg kommer ikke til å røpe hva det er. Det er flere grunner til at jeg ikke vil røpe det, men jeg kommer ikke til å røpe hva det er. Så gjerne like videoen hvis dere ønsker mer videoer med flamingoen. Smell en liten kommentar igjen i kommentarfeltet hvis dere har noen forslag til hva vi kan gjøre med flamingoen. Og hvis du er ny og skulle føle for det, gjerne abonner på denne kanalen her. Det hadde jeg satt veldig stor pris på. Jeg har lyst til å gjøre en spesial på 40.000 som er sånn kjempespesiell liksom, men jeg vet bare ikke hva. Dere kan jo komme med forslag til hva jeg kan gjøre på 40k, kanskje jeg har noen kjempegode forslag, jeg vet ikke. Men gjerne abonner hvis du er ny. Men ja, vi må komme oss bort på Revrumpa i Horten, for det er der vi skal overnatte. I denne anledningen så har jeg forresten kjøpt en ny flamingo, men den skal dere få lov til å se hvert øyeblikk. Men se her, det er bare én ting som er litt sånn kjipt med dagen i dag. Det er ikke så veldig varmt, for det første, og for det andre. Nå skal dere få se hva som er kjipt med denne dagen. Det blåser egentlig ganske greit i dag. Akkurat nå så er vi litt heldige med at det er litt vindstille. Ellers så har det faktisk blåst helt sjukt i dag. Ja, da har vi kommet fram på Revrumpa med flamingoen, eller bilen er full. Ikke bare flamingoen, du. Altså, det er jo kaldt i dag. Vi må kle oss for været, og for sikkerheten så har vi vært og leid renningsvester på Kopstad brannstasjon. Det vi skal altså syns, og ikke bare det. Her er det til med fløyte. Vi har kjøpt ny flamingo, eller Bettina har, fordi det var hull i midten på flamingoen. Så det var litt skummelt ute på vannet. Jeg er veldig spent på om denne her er større enn den andre. Altså, oi, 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 sjekk her da. Får vi se om den er like bra, det er jo ikke de lurer oss de også. Jeg har en liten plan om å reise bort her, for å se hvordan det blir. Det var veldig ille å filme seg selv og se seg selv. Her om dagen så sa vi alltid til meg at vi måtte hente noe på posten. Og jeg bare, åja, ok, ja, jeg blir med. Og det var en overraskelse til oss. Her står den. Nå får vi ikke lov til å åpne den før Bettina kommer. Og jeg er veldig spent på hva det er. Oi, den var utrolig dyp. Det var det, men får du puter der så mye blir liggende på. Åh, så digg. Åh, så gøy. Kom med min speta. Nå er det på frysehjel. Nå har vi ventet i 3 timer, 4 timer. Er du ute av det? Nå er på frysehjel. Jeg har vært på jobb. Oh my god. Det er jo svært da. Se, jeg hadde kommet til å ta inn vann der, ja. Men det så vi på bildet. Ok, nå skal vi ha kveldsmat. Jeg har jo kjøpt med 4 små burgere. Potetsalat, Red Bull, enda mer Red Bull, enda mer sånne her. Kyllingspeed. Speed? Kyllingspeed. Pølser. Grillbe. Enda mer drikke. Brus, brus. Ja, for det var det eneste lumpene vi hadde der. Mat har vi nok av da. Skal vi bli flamingoer? Ja. Hva føler dere om det? Skal jeg prøve med en gang? Ja, gjør det. Jeg filmer, jeg. Filmer du? Ja. Jeg er så stille klar for å filme det. Nei, jeg er faktisk litt brun. Nei, jeg er ikke... Ok,
Ok, så nå har vi spist litt grann. Eller jeg føler jeg er den som har spist. Jeg har spist, og de andre har løpt rundt her. Nå skal vi fikse flamingosen, og så skal vi ut på sjøen. Men sjansen for å bli våt, tenker jeg, er ganske stor. Se det skyene der. Så om vi ikke blåser bort, så blir vi kanskje våt. Anyway, her har vi jo så litt av kjølerom, så jeg tenkte vi skulle bare slenge drikka våre ned der. Red Bull til alle mann. Uansett hvor skjeven er, så står den jo. Så vi har jo ordentlige koppholdere her, hvis vi skal liksom bare se her, det blir så koselig. Jeg gleder meg, og jeg gruer meg. Å, herregud. Nå har klokken blitt straks 12. Der har vi gjort klart flamingos til kjøsetting. Å, herregud, det er kaldt der, jeg må dø. Ja, der ble det litt varmere. Hva tenker du om det her? Jeg tenker det at... Jeg tenker da at det her kommer til å bli en våt natt. En veldig våt natt. Det er jo en morsom idé. Det skulle vært helt tett på et eller annet. Men dette blir... Interessant. Da tar jeg sats og dytter meg ut. Det er jo ganske bare vindstille nå. Tror dere at dere kommer til å sove? Nei. Jeg vet ikke. Nei, ikke helt. Jeg vet faktisk ikke helt det. Det som er at vi sitter sånn konstant i vann da, med beina våre. Ja. Det er jo... Vi skal ha brukt høst da. Ja, ja. Ellers så... Det er jo ikke så varmt, men det er heller ikke så jævlig kaldt. Så vi bare flyter her da. Janne har satt på lyset, så det er jo litt koselig stemning her nå. Og vi skal jo satt på noe musikk nå, for da må vi ha høyt fram med. Vi hadde lenge avtatt favorittkjol. Halv ett. For å se meg til marsjere. Boken ikke nei, snu deg og bygge den til deg. Ønsker deg etter alle gode ting. Oppsummert, vi er live. Eller ikke kalle det, vi er kalle Sanne. Sanne, det var litt mer lik. Litt mørkere i stemmen nå, så går det bra. Du høres mer ut som en hjort som er paringsklar. Du, Tungbo, jeg får ikke filme den, for det er for mørkt. Ok, kort oppsummert. Så står flamingoen bak oss, langt ned der. Vi skal gå en liten tur i land. Klokken er sånn 2:30. På natta. Men så ser vi lys bort ved bilen vår. Så vi skal stikke bort. Jeg bruker kamera som streamen som lyser. Vi skal stikke bort og se hva som skjer bort med bilen. Så vi går over fjellet på Røvrumpa. Da har vi kommet oss ned til bilen, og det viste seg at det var to andre folk som bare sto her. Og sånn kinda råne, er det man kaller det. De står bak der, råner. Er på kjøretur. Janne valgte å stikke tilbake igjen til flamingoen. Etter vi har gått over fjellet. Så nå tok jeg bare på meg buksesko og sokker. For nå har jeg fryset i 5 timer der ute omtrent. Får vente på at henne kommer tilbake med flamingoen, og satt på at du klarer det, liksom. Klokka er 02:28. Altså 2:30 på natta. Det har ikke gått helt slik som jeg trodde det skulle gå, da, med den flamingoen. Det har vært veldig kaldt, så vi får bare se. Det blir vel å dra flamingoen opp på landet etterpå, så kan vi eventuelt sove den der. Ja, da har flamingoen kommet hit. Jeg skjønner en som har sånn lyskast. En som har sånn lyskast, ja. Så det ser ut som det er svært jævla spøkelse som kommer over. Ja. Den lager sånn lyd, bare så dere vet det. Så oh, ja. Ikke blir redd. Ok, fordi gutter som var her for litt siden på streamen sa at de syntes spøkte her, og klokka 3 så skulle oppleve masse dritt. Og nå kommer det mest sannsynlig tilbake. Du må filme dette her, da. Så er det. Så tør å lage den lyden en gang til, da. Hva faen? Hva står det? Hvorfor er de skikk? Og hvis djevelen syns, så er jeg også. Nei. Jeg er ikke god. Jeg får ikke filma det. Kamera gir ikke fokusere. Det er noen som driver kødda, og... Lag sånne stjerner, det er de som skulle skremme oss. Og så kom de med disse lydene sine. Vi velger å tømme flamingos for luft nå. Jeg ble jo ikke akkurat noe overnatting i flamingoen, men jeg er sikker på at vi er flere her som er sykt trøtte.
så vi skal tømme den for luft i hvert fall. Alt for kaldt til å være ute på vannet. Den ble ute i hvert fall 3-4 timer mens vi satt der. Gikk i land for å gå en liten tur, og så kom disse gutta som skulle skremme oss da. Så nå tømmer vi den. Får vel heller bare ta igjen og få gjort lignende video når det varmt ute, ikke når det så kaldt. Janne kom jo med en legende-idé som mest sannsynlig vil funke, at hvis vi tar en presenning under hele flamingoen, og sørger for at den blir knytet opp i disse håndtakene, så lenge ikke den presenningen havner under vann, så vil vi heller ikke få noen vann under med våre ben, som gjør at vi da kanskje kunne sovet ordentlig godt oppi der. Så det må vi få til. Vi skal bruke pumpa og suge ut lufta da, så vi får tømt den raskere. Og så skal vi slappe av litt i bilen. Nå er klokken faktisk så mye som 4, eller 4:15 på morgenen. Og nå begynner det faktisk å bli lyst ute. Jeg er grisekaldt, og det står at det er 11,5 grader ute. Ikke mye varmt, men vi har valgt å kansellere hele skiten, altså feile oppgaven vår, så sover vi flamingoen denne gang. Men vi skal, og vi lover, ta igjen det her. Det var litt morsomt med disse gutta også, som skrev forlat og tegne satanistiske stjerner på bakken og sånt, og skulle liksom prøve å skremme oss med oheksa som kom frem klokka 3 og alt det greiene der med, og ja, det er lang historie, ass, men det var jo gøy det også. Hadde vært litt morsomt hvis de hadde på en måte kunne stått i gresset eller stått ved at det i nærheten og skremt oss. Så ja. Men da er jeg sammen med denne boblefart, jeg er så trøtt, så nå er det bare å komme seg hjem, altså. Tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen her. Ikke glem å komme med forslag til videoen vi kan spille inn. Det setter jeg veldig stor pris på, og så snakkes vi i en annen video, og vi ikke alt for lenge, folkens.